sikker. Ja. Helt sikker. Nei, Per skal være på puben, eller? Du, jeg tror dere er mer opptatt av telefonene og snakker med meg. Kjenner du han her, Karl? Har du sett bildene? Nei, vi er ferdig. Nei, vi er helvete. Jeg trenger hjelp. Vi er ferdig. Ja. I all verdens navn liker det, for ser du. Du holder på med telefoner, så med kunder og greier her. Få dem bort. Vi er der også. Ni stekk. Ha det. Ha det. Kom, det er klart. Vi går her. Jo, men her og det var fruktig. De var jo helt på min spor, de ville ikke snakke med meg en gang. Nei, de har begynt å skjente seg. Et engangstilfelle. Ja. Pris. Det var bare et mareritt. Helt utrolig. Nå ble jeg glad. Jeg vil jo ha hjelp til å få bort den ulyden i bilen som... Hallo alle sammen! Heia! Tor. Hallo Magnus! Hallo! Ja. Hei hei! Hvor går det med deg? Går bare fint. Ja, flott! Du vet jo det går bra med meg. Ja. Og særlig når jeg... Før herifra har fått gjort det som jeg ønsker å få gjort. Herlig. Teamet kan du få med en gang. Ja. Så bare kommer du med, så ja, tar vi den en gang. Ja, takk skal du ha. Ja. Hei, Paul. Hei, ja. Her er Magnus. Han hei, har en utfordring. Så du kan hjelpe ham med teamet til deg. Ja, det kan jeg. Har du nøkken til bilen? Ja. Ja. Da hiver oss på med en gang, og så er bilen klar om cirka en halvtimes tid. Ja, kjempeflott. Skal du bare, Magnus, setter deg bort til sofaen, og så tar du deg en kaffekopp? Super. Kommer deg bort til deg etterpå. Hjertelig takk. Bilen klar. Bare bli med meg, så skal vi gå bort til bilen. Det var jo ikke en halvtime, det her er jo. Nei, det går gjerne litt fort. Kjempegreier. Så, Magnus, da var bilen klar. Du vet. Vær så god. Det var sannelig ikke verdt. Tusen takk for hjelpen. Det var bare en enkel liten justering som skulle til, så var vi litt borte. Ja. Får du kjøre pent? Takk for det skal jeg gjøre. Jeg legger ikke pengene igjen på veien. Nei, jeg skjønner det. Greit det. Vi snakkes, Magnus. Ha det bra. Bare hyggelig.